paro de que a primera turista me dice que no quiere ser turista. Ah, ¿verdad? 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 Ja, det er veldig interessant da. Og du kan avbøte den helt frem til liksom, hva det går. Hvis du da mot tomodning, det kommer noen vei, liksom. Det er flere og flere av pendlerne som har monsterer på menyen. Det er noen som insisterer på sånn papirgreier for å hjelpe meg. Men hvis du... Du får mail. Du får skrive mail. Men hvis du mister mobilen, så jo den tiden det kontoen din, liksom, så du kan da logge deg på noen mobil. Ja, hvis du mister mobilen, så kan du laste deg på en ny mobil, liksom. Ja. Koblet på ditt brukernepasset. Ikke sant? Ja. Og kvittering får du komme en gang om du kjøper en bilett. Bare venstre. Ja. Ja, her jo ingenting som kan være. Nei, det helt fantastisk. Men her på mandag og tirsdag så funket ikke den lasten i dagens animasjon. Å nei. Så i hvert fall ikke på alle telefoner, men da ikke min da. Hva skal man med dagens animasjon? Hvis det kontroll, så må du vise ah, ja. Den for å vise at du ikke har, at du har ekte billett. Ok. Men det jo ikke din feil hvis den ikke funker så... Nei, og da var det selvfølgelig kontroll da, men de var bare sånn, ja vi vet det, det har vært en glitch akkurat liksom nå. Ja. Se der er det apotek. Ja, jeg hadde ikke hallucinert likevel. Nei. Så fantastisk. Er dette noe de driver og bygger nå, eller hva? Ja, det skulle bygge. Ja, det var virkelig et svart bygg. Osloveien kjøpesens. Bruker du mye data på mobilen her i EU? Her i EU? Ja, vi jo i EU da. Bestille feriesurf i EU, ukespakke. I et land opphold i EU. Ukespakke. Tre timers pakke. Ja, ja. Gi meg en tre timers pakke, så er det greit. Holy crap, det jo gigantisk. Vi skal jo prøve å utkonkurrere Nordby. Jeg tror ikke vi skal utvide bare en greie her. Dette blir jo kjempesvært. Enormt. Jeg skjønner jo at de vil tjene penger da, på alle de gjerne nordmennene. Ja, få på det varer da. Ikke bunnen faller ut av økonomien vår, sånn at vi ikke har... Da blir det mye tomme bygninger her. Ja. Det en lille bygningsmasse til overs. Ja, altså det er... Når vi først drar hit, så... Ja. Det er jo ikke hver helg. Nei. Heldigvis, ja. Nei, det forskjell på det, ja. Noen ganger i året, liksom. Ja. Det er shoppingsenteret her, da. Ja, det her blir jo helt gigantisk. Det er fint, da. Hvis den får litt alle av Nordby, så kan man jo dra hit, og så trenger man egentlig ikke kjøre inn i Nordby. Det er jo det de ønsker, rett og slett. Det er jo et stort konkurranse for til at de har polen her. Det, det har nå stått noen slag om, vil jeg tro. Ja, det vil jeg tippe at... Det er klart det. Det ville jo ødelagt alt for strømstid. Det er fortsatt at de får en bøtta båten over. Men de kjøper jo på båten, da, så det er det. Fordel av god valutasituasjon, men det er jo sånn.